Talle, kom in het licht. Doe maar niet, kom in het licht. Kan je de tips? Nee. Oké, hvis vi deler den inn fra derfra og bort til strømboksen, så bortover der ligger Tau sin. Og fra strømboksen og bort hit, nedi der ligger Audun sin. Og fra derfra og opp dit, og her ligger Erik sin. Det var fra den der hytta der borte, til strømboksen, og så utover der. Nei, det sånn. Du skal utover. Nå i det skogrområdet her. Det er jo mye da. Audun har et større et. Din lettere. Ja, men da din lettere. Det liksom herfra, Kasper, og så utover? Ja, sånn cirka. Så min herifra, og så alt det der? Ja. Eller det cirka herfra? Oh my god, det herfra bort? Ja. Nei, det var... Jeg nærme den? Ja. Jeg gir det hint til deg, Erik! Jeg vil si at hvis en av dere ikke finner den... Da finnes så mange hvite steiner, Audun. Hvor skal du ikke da finne hvite melk, da? Jeg vet ikke. Og hvor filmer du med mobilen din? Nei, fint. Fordi GoPro'en ble tom for strøm. Ja, Erik! Nær! 4:50! Er min heise? Nei! Den mye lenger bortover. Audun, den mye mer den veien. Jeg vet hvor det er, Nei! Det du sier er at jeg har gått over den. Nesten. Nesten over den. Ja. Du har vel ikke vært langt ifra. Langt unna! Jeg kan ikke gi så mye hint, da. Da får du si at du og Erik er cirka like langt ifra melka deres. Erik og jeg er cirka like langt ifra melken til hverandre. Nei! Min motsetning der. Jeg drikker. Nei, drikker. Nei. Er den heise? Nei! Jeg kan ikke gjøre noe hint om den. Er det lov at du legger den her? Ja. Han er der. Den kan være nede der. Audun, rop hvis du finner den da. Erik, rop hvis du finner den. Ok, da går jeg til Tale. Skal vi se om hun leter på et bra nok sted. Så jeg vet ikke hun gjør det. Nei, det var ingenting. Så du skal mye lenger den veien. Eller så hvis du skal ha et like stort område, så fra strømboksen og bort hit. Og herfra og ut liksom, til du ser rett ut. Ja, er det fra strømboksen og ut der? Ja. Jeg tror jeg var fra strømboksen og bort dit, ja. Det var før, men du kan ha fra strømboksen hit, og derfra til bort dit. Det er området du kan gå i. Det kan være der borte. Nei, men din er ikke der.
Din er ikke der. Er jeg nærme? Nesten. Ja. Hva vil du gjøre? Du vant. Ha! Han har ikke drikket opp. Det rant masse ut når det er sånn da. Det rant ikke masse. Yeah, det er mine. Nå kan vi vise for Eriksen her. Ok. Erik, som både Tale og Elsa finner inn. Den var ganske smart, for den ligger her. Det var vanskelig. Det er jo noe å ta fant den. Min var vanskelig da. Den var under masse jord. Det var den første jeg fant, Erik. Nei, din var den første jeg fant. Ja, vi fant den. Det var jo sykt lett. Nei, den var under et seil. Ja, min var under jord. Det gikk ikke an å se den hvis man går rundt den. Ta outro da. Ja, og det var det, og det var melk. Ha det! Det var deilig. Det var vanskelig, det var snitt. Audun vant. Audun vant. Audun som vanskelig å få melken til Erik. Wow! Jeg har en forunnet. Nei, jeg får det ikke. Jeg har drakk den her. Men jeg startet den ikke. Men jeg fant melken først. Ja. Men så måtte dere også levere noe, da gjorde Audun det først. Ja, men var det at vi måtte levere den her? Ja! Ja, men da ble jeg ferdig først! Nei! Jo, ja, du skulle drikke den her også! Ja! Ok, ha det!